Ja, i dag skal vi ha en liten oppdatering på denne varmeren. Litt erfaringer vi har hatt med den de siste halvannen vekker. Vi har hatt den stående under benken her. Eksosen ut i betongveggen og ut. Står litt på skrå har gjort for eksosen og litt sånt. Men vi hadde den gående noen timer en dag, og da begynte den plutselig å gire seg ned og vil gå ned på minimum. Så fant vi ut det at displayet som registrerer romtemperaturen, det viste jo da 30 grader, selv om vi hadde 20. Og det er for hele uniten, den står litt sånn innunder, den blir ganske varme, og da er det en feil registrering på displayet. Så det som jeg har bestemt oss for nå, ikke at det er et stort problem, men vi skal ta en kabel, og så skal vi skjøte ledningen til displayet, som den står under her, så skal vi henge opp displayet under kanten her. Da røkker fjernkontrollen, og vi kan forholdsvis enkelt trykke på den, for da blir det i hvert fall litt kaldere, så er det problemet løst. Så har vi også et bilbatteri her som står oppi en batterikasse her, og ledning vi har lagt opp og lader. Enkelt når vi går, at vi kan koble ifra og sånt, ikke stå strøm på når vi fører. Kobler med en kontakt bak på denne her, sånn at vi kan koble den ifra og ta den opp på benken, sånn som nå, hvis vi vil ha noen service eller et eller annet. Vi har kjørt den, jeg vet ikke hvor mange timer vi har kjørt den, men i hvert fall 6-7 timer tror jeg til sammen, og der er dieselnivået. Så han er fortsatt ikke tomme, så han har ikke brukt mye diesel. Så nå skal vi koble litt, og så skal vi vise litt mer og fortelle litt mer. Kom det inn igjen. Sånn. Ja, nå har vi skjøttet ledningen og flyttet displayet. Det har vi sett her. Da funker fjernkontrollen litt rundt i lokalet her. Nå har ikke vi sett oss helt inn i alle funksjonene på denne, men nå for eksempel så viser det grader. Det er den temperaturen den har sett inn på. På noen av dem står det P0, 1, 2, 3, 4, opp til 8 for eksempel. Men i alle fall her kan du da trykke og få, der er jo volten, kommer ikke strømmen her nå, vi får batteriet. Og der har vi temperaturen i brennkammeret. Det er en timer du kan stille inn. Det er hvor lenge den har gått nå, som jeg startet nå nettopp. Og så er jo temperaturen den er sett til å dø. Så kan du endre på dette da med, bruker den og blinker det der, da kan du få andre funksjoner i. Så vi har ikke sett oss helt inn i alt, men det er forskjell. Du kan stille viftehastigheten uavhengig av brenneren. Så det er litt sånn trykking på dette her. Det er lite galt den kan gjøre. Man må bare forstå funksjonene. Så du kan stille klokka. Hvis du har helt rette klokka, så kan du for eksempel stille den inn at klokka 6 på torsdagskvelden, så skal denne starte. Og da starter den. Så kan du også sette den da at den skal stoppe for eksempel, eller kjøre ned effekten på for eksempel 22 grader. Så litt funksjoner, det er masse videoer på YouTube på, som går mye mer detaljert inn i funksjonen på dette. Det er forskjellige utgaver i forhold til hva display de har, så det er ikke alle som er like. Men forholdsvis enkelt, det var ingen, den som er her har nå, den var det ikke bruksanvisning i det hele tatt. Jeg følte bare med en liste av feilkoder, som jeg har egentlig funnet ut alt selv. Og trykker litt, så egentlig enkelt for deg som vil våge å trykke litt. En nedkjøringstid på noen minutter for å kjøle brennkammer og eksosen ned. Det er kjempefint, det bråker ikke noen ting. Helt god greier. Nei, erfaringer. Funker egentlig greit. Bruker litt diesel. Lokalet vi har er jo ikke det minste, så han er jo på en måte litt liten, men vi har jo varmepumpa, så det er egentlig for å avlaste litt der i forhold til at når vi er her, så kjører han i gang, så får vi opp temperaturen noen grader, og da går varmepumpa ned og bruker ikke strøm. Så det er som en supplering, og hvis det er noe 10 minus, så har vi litt ekstra i stedet for å gå rundt her og fryse på sokkeleisten, så kan vi gjerne være litt varmere på beina. Han bråker en del, det gjør han. Det er jo viftesus, og, altså
Hele maskinen har jo en vifte og pumpa og litt sånt. Eksosen går ut. Den hører en godt på utsiden, men det er litt støy av den. Så bruker den gjerne når man kommer og skal gjøre noe. Kjører man opp, så man får opp temperaturen. Stort sett det da. For de som har styret med power tools og muttertrekker og en av vinkelslipper å styre på, så er ikke den støyen noe særlig til å snakke om. For da har du så mye annet støy at det vil ikke bety noe. Så foreløpig så er vi jo fornøyd. Nå fikk vi jo flyttet displayet, og det ble litt enklere og litt greier i forhold til temperaturavlesninger, siden det ligger en følger inni her. Så vi prøver det sånn, og så skulle det være noe som skjer med dette her, så skal vi heller komme med en oppdatering om det er pluss eller minus. Det heter jo at den skal varme 8 kilowatt. Jeg tror jeg neppe, den er nok ikke mer enn 5. Og for de som har lurt litt på dette med både spillolje og frityrolje, så tror jeg ikke jeg ville anbefalt det. Det er mange som har prøvd, men veldig mange har sotet det helt ned. Frityroljen, eller ja, der er det mye mindre energi, så da varmer de dårligere også. Men i forhold til forbruk, så bruker han nok ikke en halv liter i timen, det gjør han nok ikke. Han er på en tett på da, men 4,5 dl i timen vil jeg anta igjen. Sånn sett er det bra. I forhold til det med strøm og strømrekninger, så må man jo selvsagt tenke på hvor mye diesel det går og kan betale for dieselen. Hvis en rødflykt rekner en halv liter i timen, så blir det fort 2 kroner kilowatten, og da må man jo se på hva man betaler for strømmen. Men det er i hvert fall en grei supplering på det vi har. Og vi får jo opp temperaturen, vi tok en test her, og vi gikk fra 17 til 22 grader på gått litt over en time. Så det merker godt det, altså. Så det er det vi har om den, foreløpig. Rimelig er det jo i forhold til andre tilsvarende ting av ordet, så vi er egentlig så langt fornøyd. Så er det bare til å klikke liker og abonnere og stille spørsmål i kommentarfeltet hvis den vil det. Det var kjekt å ha den under der. Sånn. Det var kjekt, for han skal egentlig bare stå her, men nå skal vi gjøre litt modifiseringer. Du skal fylle diesel, det var det du skulle. Ja, de har noe trakt og slange til, så det var noe til. Ja. Jeg skulle fylle diesel. Så nå er slangen litt for stor for hålet. Ta imot, Roger. Helvete, rett bak høyre på min. Så den ble jævlig så fort stikket ut av han opp. Satans drit var det da. Kjempe. Kjempe.